Anders, vil du bare spille dine to siste? Ikke egentlig, men jeg kan gjøre det. Og det mot Preben og Libek. Jeg får Libek, ja. Preben mot Libek. Ja, alright. Da det på tide med Losers Semis mellom Sætre og Rix 2. Rikard! Ok. Det game 1. Rix, du har tatt en fin ledelse på Sætre. Disse to har spilt sammen veldig mye. Og det over, ja, så klart. Det jo Captain Falcon. Rage eller ikke. Falcon ideell kill, confirm og kombovekt. Nå, med alt for mye rage, så kommer selv Falcon ut. Åh, for en fin upper til 9. Nå har Rix en veldig fin stockledelse, men oj, och masher ut. Det risky och pumble på låg procenter. Hvis den andra spelaren är klar kan de komma ut oavsett vilken pumble där med god mashing. Men selv med det sagt är det ganska jämnt. Nej, är Sætre sagt på vei. Never mind. Fortsätt en stockskill. Here we go. Oh, nice call out. Han visste at Sætre skulle til kanten og bare dashgrabba med en gang. Og det kne, ja. Rix to tar game igjen. Hvem
mener Lucina. Yes, game 2. Tilbake til Smashville. Sætre velger å stå Bowser. Det ikke en dum idé. Han har andre figurer, men Bowseren hans har carry han ganske hardt I dag. Der, altså, har funket for han hvis han klarte å ta... Selv I matchupen Toon Link Bowser klarte han å ta Snasen. Så det sterkt gjort. Snasen var faktisk den som slo Riksto ned til Losers. 2-0. Imponerende win der. Oh, han leser Tekro, eller egentlig det tror jeg var mer reaktion. Oh, han tekker down airen. Oh, det for mye prosent for kne, så han går for garantert up air I stedet. Oh, det that's it? Ja, det selv med Falcons Wrecked, vil en Rage Bowser up air drepe på 80%. Der. Du må, her må man fråge tidlig, for da prosenter kommer man ut hvis man prøver å pømle. Oh, jeg liker det, jeg liker det, jeg liker det. Det var ikke langt unna å funke. Smart liten Raptor Roost, synd at det ikke funket. Det alltid skummelt, og jeg liker måten Riksto prøvde å kondisjene han til å vente på kampen og tenke, og så skulle Riksto prøve å få inn en down tilt, men Sætre hadde allerede begynt å hoppe I det jabben fullførte. Liten ledelse til Sætre nå. For det meste bare stray hits dette stokket. Se om Riksto klarer å få det nå. Hvis Riksto fortsatt hadde DI mot høyre, hadde han vært død der. Bowsers nedtilt veldig god på... han misser Koopaen. Bowsers nedtilt veldig god på edgeguardet Captain Falcon, fordi den kan treffe han mens han recoverer. Ikke bare på 2 frames, men litt mer enn det faktisk, fordi nedtilten til Bowser har stor hitbox. Nå det Sætre med en hel stort ledelse på Riksto. Omvendt fra forrige kamp. Men la oss se om Riksto kan snu det. Og for backeren, den funker på enkelte prosenter. Ja, gå for opp på ben der. Command grab, slår skjold. Hva skjer det? Han ville ha killet. I stedet for å gå for garantert nedsmash som ikke hadde drept på høyresiden, ville han ha killet. Der kom oppsmashen. Det 1-1! Bruker du fargen din, Geir? Maken til frekkhet. Lylat Cruz, ja. Nei. Barrels! Ok, så... Riksto velger å gå til Smashville. Begge har nå rundt en gang på Smashville hver. Downhjelmen til Bowser har veldig mye landing lag, så man rekker lett å punishe med en F-smash. Ja. Jeg tror Riksto så den backeren komme, fordi han backet off, og... Han får en tidlig F-smash nå. Det fin ledelse. Denne matchen virkelig frem og tilbake, altså. Det basically den som får momentum får killet veldig tidlig. De begge to ødelegger hverandre ganske hardt.
Oh, han gikk for en F-smash read. Ble ikke punishet for det, men fikk heller ikke hit det. Og for Koopaen, dreper ikke. Oh, nice liten landing recovery, landing mix-up med Falcon Kick der. Oh, lingering hitbox med down air. What? Og... Ja, det for mye prosent for Koopaen til å funke nå. Det vil si up throw up air. Ja, nå begynner kampen å se vanskelig ut for Sæter her, hvis han ikke... Båler han ut med backer, høyre recovery. Og Rikstor har tatt en sterk ledelse i game 3. Anti-air med up tilt, det dreper. Men han har fortsatt et stykke å gå for å vinne denne kampen. Whiff down B, det betyr ofte en heavy punish. Som sagt. Det ser vanskelig ut. Oh, han leste den Falcon Kicken så... Gå for en read, men misinputter, eller bare eksekuter ikke riktig. Men... det var tidlig. Ok, så dette ikke over. Spill mot Preben. Anders. Preben. Ai, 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 ok. Det definitivt ikke over for Sætre. Han har gjort en kraftig, et kraftig comeback. Nå er det... bommet opp på B, men det dreper ikke for Bowser er heavyweight. Ok. Sætre er i faren. Hvis den andre, hitboxen hadde truffet, hadde Bowser dødd mest sannsynlig. Klarer å... får Raptor-boosten! Og det 2-1 til Riks 2. Beklager det der. Ok, nå vi i game 4. Og ja, det even. To stocks hver. Hvis Sætre taper dette gamet, så han ute av turneringen. På fortsatt en imponerende fjerdeplass. Mest solo Bowser. Solo Bowser. Ingen... Det har ikke vært noen stort lette matcher. Altså, Lille Mac. Ja, men... han har også måttet håndtere andre matchups. Som, ja, snasen. Innen turnering. Og den... det ikke kos. La oss se om han klarer å slå enda en sterk spiller og møte Whoopi i Losers Finals. De to, Sætre og Whoopi, har spilt ofte før, men etter at Sætre flyttet fra Trondheim, så har de ikke spilt, så vidt jeg vet. Og det betyr at det lenge siden. Leser den med en fin fadeback up smash. Og så får han fin edgeguard med back air. Sætre er på sitt siste stokk i turneringen. Han var i denne posisjonen to ganger mot snasen, hvis jeg husker riktig, og klarte å klutche det. Da ser man om han klarer å gjøre det denne gangen også. Akkurat nå driver... for en fin win, fin win. At nå Riksto i hodans. Og det var en flott read, men han bare eksekutet feil. Men dette er det, ja. 31% definitivt ikke ut av det. Det er litt for mange oppe og bedre av Sætre nå.
Han åpenbart, alle hadde vært nervøse I denne situasjonen her. Men Riksto spiller så kaldt akkurat nå. Skikkelig bra. Fy flate. Lurer på om en rogue side B kanskje hadde tatt... jeg lurer på om det dreper eller blir sudden death I, med Captain Falcon på Final Destination. Men jeg tror ikke det noe vi kommer til å se. Fy flate. Ok, så får endelig noen prosent. Nå har han tatt 70 selv. Nå bygger det seg opp her. Da det Riksto som går videre til å møte Whoopi. Hvem er første port? Sætre, trykk start.